Hola, amigo. Du skulle ikke ha kommet opp hit. Du tok sønnen min. Hei og velkommen tilbake til Through the Woods. Sist gang så stoppet vi på et veldig kritisk tidspunkt, regner jeg med. Jeg mener, se på det her. Er det sånt som det her som har fanget min sønn? Så må jeg få ræva i gir og sprenge litt fortere. Så jeg tenker vi bare kjører på videre, vekk fra det øyet der. Over brua da, kanskje. Ok. Det er en alarm. Nå er det troll igjen nå. Hjemme. Å, to! To troll er like så godt. Hva de gjør? Slåss, vi må se. Hjemme er stille. Slutt å prate med deg selv da, så kanskje det hjelper litt. Nå skal jeg kunne dukke. Kan jeg gå rundt? Jeg prøver det. Men det kan jeg ikke gå, nei. Og jeg skal liksom greie å snike meg forbi det trollet. Ja vel. Vi får bare prøve. Slutt å puste. Vær stille. Hvor er den? Jeg gjør sånn, jeg, for jeg føler at da ser jeg mer. Står der. Ok. Og så sniker jeg meg bak her. Ja, skal du bare stå der? Skal jeg opp? Jeg skal ikke opp. Han ble jo dyttet utenfor der. Så jeg skal ikke opp der. Skal jeg bak? Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal komme meg forbi her. Det er meg da. Stå stille nå. Nei, jeg må. Se, det er jo bare den veien opp der. Er det ikke det? Hvordan skal jeg komme opp der? Det er ikke noe sted å gå. Å nei, ja, nå blir jeg død. Hei, hei! Jeg har lagt en plan. Jeg prøver å løpe forbi mens de slåss. Kanskje jeg kan få springe forbi dem. Jeg tror ikke det går an å snike seg forbi, fordi jeg må sannsynligvis den veien, og det går ikke så lenge de styrer på. Så jeg prøver bare å springe. Kanskje det går. Ja, løp fortere. Faster. Løp. Vi håper det er en vei her. Ja. Å nei, han kommer rett med. Jeg tør ikke å snu meg, jeg. Kommer han rett med? Jeg tør ikke å skru på lys heller. Kommer han rett med? Snu deg rundt fort, da. Koselig musikk betyr at jeg er trygg. Klarte det nå, gitt? Ok. Er det stengt, eller? Ja da. Alright. Og her er det lys. Det kan være bra. Det kan også ikke være bra. It's very dramatic. Jeg kommer ikke over at jeg kommer meg forbi de trollene. Veldig imponert, men du kan ikke stoppe en mor som er bestemt. Det er sikkert og visst. Kanskje jeg nærmer meg Espen nå. Overraskende langt. Men her er veldig hyggelig musikk. Plutselig så står han rett rundt hjørnet og sier «Mamma!» Så sier jeg «Sønn min, Espen!» Og så blir alt bra. Tror du kommer troll. Gå opp her da. Det var den musikken over, og det betyr at nå er jeg ikke trygg igjen.
naturligvis. Ikke dett imellom nå. Jeg skrur av denne, for jeg føler at det kanskje kommer en... mer troll. Hørt musikken og begynner. Nå er det ikke trygt lenger. Skal jeg inn her? Å, lord! Hvor er jeg nå? Nordlys! Koselig. Vi får se på det etterpå. Neste gang kommer hyggelig musikk. Se på nå. Vakkert. Vakkert. En der! Nei, jeg tror det var en refleks, ja. Enda et hus, men sikkert enda en gærning. Det må være huset til Erik. Kanskje Espen er der inne? Hvordan kan du gjette deg til det? At det er huset til Erik? Hvordan? Og her er det... et lyseverd? Eller? Hva er det inne her? Jeg vet ikke hvor jeg skal, jeg. Den her kommer jeg bare lenger og lenger inn. Hulen på toppen var som tatt ut av et mareritt. Leker og barneklær strødd rundt på bakken. Eiendelene til 100 barn eller fler bare kastet rundt som gavepapir på julaften. Det var et gravkammer. Så forferdelig redde disse barna må ha vært. Du vet, du og forvirret. Det eneste betryggende de hadde igjen, revet fra dem. Jeg visste da at jeg ikke bare skulle ta igjen Erik og redde sønnen min. Jeg skulle drepe han. Ja, ja. Men jeg tror ikke jeg skal inn der enda. Jeg må sjekke huset først, for jeg kanskje ikke kommer tilbake igjen. All right. Ta den lille første her. Her er det en kode jeg ikke har, ja. Men har jeg det? Nei. Ok, er det noen crazy hjemme? Mamma! Espen! Oh, gutten min! Du fant refleksene mine! Ja, gutten min! Ja, jeg fant dem, lille mann. Går det bra med deg? Har han gjort deg noe? Nei, jeg har det bra. Er du helt sikker? Ja! Ok, kom igjen. Vi må vekk herfra nå. Ta den tonen med meg. Mamma! Han kan komme tilbake når som helst. Vi må bare løpe. Hallo? Vi kan ikke la oss bli fanget her inne. Mamma, hør på meg da. Hva er det? Vi må komme oss vekk. Jeg blir ikke med deg. Du? Hæ? Hva mener du? Du kan ikke bli med deg, mamma. Jeg la igjen sporet så jeg kunne si ha det til deg. Espen, du vet ikke hva han har tenkt å gjøre. Jeg har sett og lest ting. Jeg tror han skal... Jeg vet det, mamma. Jeg vet hva han skal gjøre for noe. Og jeg vet hva jeg må gjøre. Hva er det for noe tull? Espen. Nå kommer han. Gamle Erik. Gjem deg. Hola, amigo. Du skulle ikke ha kommet opp hit. Du tok sønnen min. Du er en morder. Du stjeler barn vekk fra hjemmene deres. Skjebnen jeg lider er ikke akkurat en jeg trives med. Det var ikke jeg som valgte det. Din skjebne? Hva med barna? Alle de barna? De er utvalgte. De har ikke noe valg. Men noen av dem, som din egen gutt her, kommer til og med frivillig. De er barn, ditt jævla! Bla udyr! Du kan ikke velge om de skal leve eller dø! Du lyver til dem og lokker dem med deg! Jeg ljuger ikke til dem. Jeg forteller dem bare hva som er nødt til å gjøres. Vi har ikke tid til dette her. Nærmer seg soloppgang. Espen, vi må dra! Hold deg unna! Ikke rør ham! Det går bra, mamma! Det kommer til å gå bra! Ikke gjør henne noe! Yes. Løp, Espen! Løp! Det er ikke opp til deg å beskytte den lenger nå. Mamma! Nei, mamma! Smekt meg, Felix. Espen! Tilgi meg.
freaking lord. Åh, hva skjedde? Espen? Men det kan du si. Her har jeg løpt. Fra troll, huldre, jeg går på meg vill, jeg er kald, jeg fryser, jeg svømte ganske langt. Og den guttungen der. De er borte igjen. Vil ikke være med meg. I'm running through the woods. Far and wide. Hva har jeg igjen for det? En sønn som ikke vil være med meg hjem. Og så blir jeg slått i trynet av en mann som hadde en veldig behagelig stemme. Den stemmen var som smør i øra. Og det smøret trengte jeg nå. Og kanskje litt mat. Men det ville jeg ikke ha. Hvorfor? Espen. Han hater meg. And I am his mother. Bifrost, Eriks dagbok. Jeg kunne så vidt se meg i speilbildet i dag morges. Kvalmen jeg føler ved tanken på oppdraget mitt går hardt utover matlysta. De siste årene, så lenge. Mødre og fedre som gjemmer sine små fra meg når tiden nærmer seg, men til ingen nytte. Samme hvor langt jeg må dra, gjemt jeg tønne eller nede i kjelleren. Jeg snyker meg ned fjellet og stjeler dem vekk. Øya var helt tømt for barn, og Fenris ville ikke godta noen erstatning. Alt var tapt, hadde det ikke vært for Bifrost. Brua raste sammen etter krigen og mistet nesten all magi. Den krasjet ned overalt, og de regnbuefargende krystallene kan fortsatt bli brukt til å reise gjennom verdener. I desperasjonen støtte jeg plutselig på et skår, og fulgte med det til et annet sted. Helt fullstendig ukjent, og der fant jeg et nytt barn. Flere barn. Flere enn Fenris noensinne kunne makte å spise. Jeg tok med meg disse tilbake via Bifrost, og vargen var fornøyd. Så gammel Erik. Han vil ikke ta barna, men hvorfor gjør han det? Hvorfor må han gjøre det? Og hvor er koden til skuret ute? Kanskje lurt å ta med seg den nøkkelen. Tenk hvis ikke jeg hadde gjort det. Ta den med deg da. Ja, og hvor er koden til den ute? Er det meningen jeg skal inn der? Jeg har veldig mange spørsmål her. Åh, Espen, hvorfor? Wow. Nei. Greit. Den funker vel ikke her, den? Jeg må ha den koden. Jeg må vite hva som er der inne. Ok, tenk. Tall. Er det noe mer jeg kan lese her inne? Jeg tar meg god tid, skjønner du. Selv om... Men andre guttungen vil jo ikke være med uansett. Der! Et annet sted. Eriks dagbok. Men han så jeg jugde. Han følte at jeg hadde funnet noe hittil uoppdaget. Og han krevde selvfølgelig flere. Altid flere og flere. Vargen kjenner til den andre verden. Jeg har satt en helt annen verden i fare ved å reise dit. Men hadde jeg noe valg? Klare hverken et eller sove. Se bare ansikter. Røde øyne og tårer. Hjemsøk meg så jeg så vidt kan stå oppreist. Jeg krøkes av vekten fra vreden dems. Åser, hjelp meg. Prat, Erik. Nei. Men... Det virker jo ikke ut som man har noe valg. Og det virker som jeg ikke har noe annet valg enn å gå vekk fra hele låsen ute, for jeg finner ikke koden. Og hva betyr det for meg, hvis det er noe der jeg trenger? Ja. Det var ikke noe flere bygger. Jo, men der var det. Ja, det er samme huset. Sorry, Espen. Kan jeg gå inn her? Jeg skjønner ikke hvor jeg skal. Ok, jeg går inn i den grotta igjen for å sjekke. Jeg går inn i grotta. Her er det sikkert en kode.
crazy. Hva er det nå da? Det er så mange lyder der. Hvor er det jeg kom fra nå? Der, så går jeg videre opp her, ok. Jeg kommer til å dø i den grotta her. Det skjønner jo alle. Står det om alle som har blitt med han. Og det står... Oh, Jesus. Ok. Barna, Eriks dagbok. Det varmer et gammelt hjerte å se dem leke, disse barna. Så små og uskyldig. Er nok denne renheten Fenris sulter etter? Fenris, den fryktinngytende beistet tar flere og flere. Tar dem fra øya. Tar dem fra meg. Jeg vet ikke hvor mye lenger jeg kan holde ut. Jeg føler det tynger. Den økende vekten av sorgen jeg har påført alle. Stanken av hjerteråte. Som aldri vil bli vasket bort. Og samvittigheten for. Alle de guttene og jentene. De som gråt. De som skrek etter foreldrene sine. Helt røde i fjeset. Og med såre halser. Alle de som ikke forstår hvorfor. Og nesten verre er det med de som går modige og villige i sin egen skjebne. De som vet hvor mye det betyr for resten av oss, som ikke kan bytte rolle med dem. Selv hvor mye vi skulle ønske. De som offrer seg, så vi kan leve. Tappere barn, som min egen sønn. Nå begynner det å bli veldig interessant. Kanskje sønnen til gamle Erik var den første som ble tatt. Og så har han blitt en sånn som må ta barn også. Vent litt, jeg må gå opp her. Hva er det jeg kom fra? Jeg går opp med vilje. Jeg er litt satt ut av det her spillet her. Det er jo helt crazy. Men jeg føler at ikke sjansene mine er så store til å få Espen tilbake i livet da. Det ser litt dårlig ut. Åh! Wow! Amazing. Jeg har nøkkel. Jeg har nøkkel! Er ikke det den nøkkelen jeg fant? What? Da må jeg sikkert... Det er sikkert den som ligger inne i den boden som ikke jeg finner koden til. Kan jeg gå ned her og... Se om det er noe her nede. Her er enda en hule. Helskotten. Jeg er helt satt ut. Ikke drep meg nå. Jeg har vært imellom nok. Her inne er det jo ikke en dritt. Hva skulle jeg ned her og gjøre da? Gi meg noe kode. Var det ingenting her? Jeg kommer... Skulle jeg ikke inn denne store døra? Dette var veien videre. Det var en ulv.
Det var en ulv. Ned med deg. Espen! Uff, håper jeg like hele. De! Nå må det spillet her lagre, for jeg dør snart. Av hjertesorg, skrekk. Hvor da? Vent litt. Det er noen flere høl her. Var det hølet her jeg kom fra? Nei. Jo. Nei. Ok. Der nede. Jeg skulle ha lommelykta her, for jeg er litt skrekkslagen. Nei, vet du. Spring videre, du. Hvor kjenner du ei min? Jeg kjenner noe varm og redd yver oss. Blodrinn er bedre om det er bra, vet jeg. Jeg og lenge siden jeg håpte dere eikeren har i. Jeg er mjøk svanger av flesk. Vil du veide, broder? Her veidum. Jeg er skrekkslagen. Åh. Thank you, Lord. Den episoden her ble litt lang, men jeg ble så rivende at jeg kunne ikke stoppe. Nå er det mer spennende enn noen gang. Jeg føler at nå drar det seg innpå her. Åh, spent på hvordan det her kommer til å gå. Jeg håper du følger med videre, og jeg håper du likte videoen. Ha det bra.